Gymmen. Det ene stedet hvor jeg kan legge fra meg alt annet ubetydelig mas. Det ene stedet hvor jeg kan puste ut og fokusere på én ting, og bare den tingen. Dette er ikke et sted for alle. Å nei. Dette er et sted hvor bare de mest målretta individene kommer, for å ta sine evner til helt nye høyder. Mange prøver, men mange feiler. De har rett og slett ikke det som skal til. Mangler den indre driven som gjør at de ikke er fornøyd før de er best. Jeg pleide å leve et vanlig liv. Hadde en ålreit jobb med helt ok lønn, som ga meg akkurat det jeg trengte. Men det kom til et punkt der jeg innså at dette er ikke meg. Dette er ikke det livet jeg vil leve. Vil jeg virkelig bli huska som han som levde et trygt liv, uten å ta noen som helst sjanser? Nei. Så jeg gikk til sjefen min og sa, Oddvar, jeg er ferdig. Han spurte meg hvorfor, og jeg forklarte at jeg må følge mitt kall, og dedikere all min tid til et liv i gymmen. Han sa, den er grei, men du må fortsatt være her i 3 måneder til, så vi kan finne en erstatter til stillinga di. Noe som er utrolig teit, altså. Jeg skjønner ikke helt hva slags interesse han har av å holde meg tilbake i 90 dager for å gjøre det pissarbeidet der. Altså, det var ikke akkurat rakettforskning. Sitter der og beeper og boper dag inn og ut. Altså, han kunne likså godt tatt en hvilken som helst mann i gata og bare satt på han en uniform. Ja, si uteliggere. Det er bare nok et eksempel på at enkelte ikke skjønner nøyaktig hva det vil si å bli best. Det handler ikke om talent. Det handler ikke om gener. Du skal til toppen. Og den toppen er det eneste som betyr noe. Og alt som står mellom deg og den toppen, det er deg sjøl. Du har ingenting å skylde på. Alt handler om hvor mye du er villig til å ofre for å bli den beste. Det er ikke uten grunn at jeg er der jeg er i dag. Jeg har måttet klatre over hinder etter hinder etter hinder. Altså, helt siden jeg gikk i 3. klasse, og gymlæreren sa at Isak, du må også gi ballen til jentene på laget, så de også kan få prøve å score. Men jeg visste like godt som alle sammen at hvis vi skal ha noe som helst sjanse å vinne denne kampen, så er jeg dessverre nødt til å ta litt styring. Kanskje fyre et par treere med tett forsvar, selv om jeg vet at Aurora er ledig på kanten. Men skal vi være helt ærlig, så har Aurora omtrent like lyst til å være i denne gymsalen som jeg har til å være i mattetimene dine, Kurt. Så neste gang kan du kanskje la være å slenge med leppa når jeg prøver å ta laget mitt til seier, ok, Kurt? Og uansett, det er din egen feil at det har blitt sånn. Det er du som ikke lærer. Altså, gang på gang setter meg på lag med disse håpløse individene som heller vil drikke malingen og ta på en ball, og fortsatt håper du at holdningen mi skal endres. Jeg er en mester, og her ber du meg om å spille med underlegne tapere som gleder seg til å bli kjønnsmoden og få mensen, så du har en unnskyldning til å slippe å delta. Hvis du syns det er greit å tape, så ender du opp som en taper.